jeg vet. Naturlig nok. Og der er Giske himself. Og der er Giske. Skal vi se på han da? Der er Trond Giske. Å, han ser flott ut. Skal vi kanskje ønske gratulerer? Ikke, kanskje ikke. Jo, jeg, kan ikke du rope litt gratulerer? Spør om han gleder seg. Gleder du deg, Giske? Gleder du deg? Ta det etterpå, jeg gleder meg selvfølgelig. Å, herregud, lykke til. Du ser veldig kjekk ut. Veldig kjekk. Deilig, ja. Godt humør, vet du. Veldig godt, men selvfølgelig, det jo den største dagen i hans liv. Ja, jeg synes det godt, altså, han har vært gjennom... Han har vært gjennom mye siste året, og det veldig godt å se at de har kommet seg hit. Det gjør meg oppriktig veldig glad, skal jeg fortjene. Ja da, de klapper han inn. Det fantastisk godt å se. Vi sikkert 1000 stykker som står her og heier han inn. Og det nydelige bilder. Å, herje, jeg har puls nå, Jonas. Jeg har puls.